badtøy, håndkle og så videre. Treningstøy. Nå står vi her på Sognsvann, som er et av de mest brukte utfartsområdene i Norge. Også forskjellige mennesker som bruker området her. De aller fleste er veldig flinke til å rydde etter seg og ta med seg tilbake det som de har tatt med seg ut. Men det er jo alltid noen unntak. Så vi har en del runder rundt i skogen her og plukker søppel. Alt fra snusposer og snusbokser og til større søppel, da, hvor man egentlig har lagt fra seg alt som man tok med seg inn. Det er greit å få med oss sånn som glass, som er til skade både for husdyr og vilt. Som vi gjerne får ut av skreven. Her har vi en handlevogn. En kurv, strengt tatt. Typisk. Vi tar det med oss ut. Klær og litt forskjellig. Her er jo forsiktig her. Her er jo litt sånn typisk ting som vi finner i området her. Det er jo en del bostedsløse som bor i området her. Som legger igjen klær og sånn. Og det er jo også da en del av de som trener rundt sånn, setter gjerne fra seg bagger rundt ved sørsida på Sognsvann, med klær og sko og litt sånn diverse. Har nok kanskje en tendens til å forsvinne, at det er noe som er å forsvinne seg med det, og tar dem ut i skreven og finner det som de har behov for, og så kanskje de slenger fra seg resten her, da. En del sånne uteliggeleire som vi finner mye joggesko og mye sånn typiske ting som folk har lagt fra seg når de trener rundt Sognsvann, da. Så det kan være greit å være litt forsiktig med hvordan man setter igjen ting, for det kan nok ha en tendens til å bli borte, og så havner det sånn som her, da. Her er det noen som har kjøpt seg en boks med is. Sikkert noen barn. Hvis folk som går tur finner søppel sånn som dette her, kjempefint hvis folk vil rydde det opp selv. Ingenting er bedre enn det. Men greit å være litt forsiktig. Det kan være sprøyter og diverse som man ikke har lyst til å ha på seg. Ellers så kan man bruke den bymelding som Oslo kommune har, som er en meldingstjeneste hvor man kan melde inn ting som er i marka, for eksempel søppel og brutte sprøyter. Og det, da får vi direkte beskjed, og man får plotta det på kart, sånn at vi vet akkurat hvor det er, og da er det veldig lett for oss å gå ut og få rydda det vekk. Så det er en oppfordring, å bruke bymelding til å melde inn søppel og ting man finner i skogen. Så får vi rydda det opp.